skikkelig, skikkelig utmarken. Hårdvegen er ikke særlig da. Ja, det jo mange steder med, tror jeg. Ok. Bare slik ned mot vannet. Når jeg steper opp i sånne områder den tok ut, så skal vi sprenge opp i... Ja. Da krysser den på sånne platen. Jeg tror kanskje det blir oppå der, ja. Kan det stemme, det? Ja, det 500 meter nå i luftlinjen. Bor der, altså. Der kan jeg. Ja. Der han tar han. Skjønt, ja. Vi må jo snakke med den der. Åh, det var synd.